så det kunne jeg som beveger meg litt på toppen. Faen, det kommer til å skje noe jævlig shit i nå, føler jeg. Akkurat. Du sitter inne i boksen din. Ja, du sitter inne i boksen og har ingen sted å løpe. Du får logge ut deg, vet du. Nei, du skal skyte ned trynet da, kommer vi. Har du hørt det? Ja. Her kommer en bandit, spreng inn. Er det du? Ja, en bandit som sprang inn i tårnet. Og det er en av oss. Han har ikke løpt inn enda. Fuck, han stod og tittet inn. Ja, han stod og løp foran deg nå, Magnus. Oi, jeg skjøt meg. Er du det? Ja, jeg har klakket foten sin, han ligger utenfor. Han lå deres egen. Åh, shit, granat. Han ligger der, Magnus, nå. Jeg tror han knakk foten, for han datt hvertfall en gang. Ja, ligger der. Sett, ta sånn ned. Er han død? Nei, han ligger der, Magnus, nå. Ligger oppå og ligger der, Magnus. Ja, jeg skal ikke kaste granat der, for da kommer jeg til å kjøre opp. Skal jeg kaste det her? Ja, kaste granat bort dit. Ja, han ligger... Husk på at det er en sivile nå. Han ligger oppå, Magnus, omtrent. Ja. Kast der av Magnus lov som treffet det. Det er sånn at han bandasjerer eller noe. Du setter meg i opp. Du bommer. Skal jeg gå på andre kanal? Ja. Han har beveget seg bakerst der, ligger fortsatt og ser utover der. Ligger han inne i samme gruppa? Ja, men han ligger på venstre siden av gruppa. De forholdene han tenker. Da er jeg litt utsatt her da. Det gjør du. Ja. Jeg kan prøve meg på en granat, men jeg har ikke lyst, for jeg tror jeg kommer til å treffe kanten og helikopter. Ja, men jeg kan ta granat fra deg, så kan jeg lobbe den ut. Jeg kan jo løpe ut og... Så du har en tossing, er det du? Ja, meg. Jeg kommer opp. Du kommer bak meg, ja. Har du granat i backpacken? Legger jeg i sekken. Og nå er det to stykker her. Ligger i sekken. To stykker rett på utsida. Ikke den banditene. Ikke den banditene? Nei, de er på baksiden. En med kamo og en sivil igjen. Kommer de inn, eller? Nei, jeg har inngangen. Banditen ligger stille. Han bytter våpen. Nå er det en sivil ved banditen. Så er det rett bak han. Nei, fuck. Ser ikke tredje mann. Nei! Jeg drepte meg selv, jeg. Nei, jeg blør. Jeg ligger i trappa. Jeg ligger... Nei, døde. Det var dumt. Jeg skulle kaste ut gjennom vinduet. Det funket ikke. Nei. Det var det. Åh, hvorfor gjorde jeg det? Ok, jeg har reload hos Danmark. Det er noe med deg, glamater. Fuck! Jeg har fått to menn i gruppa. Åh, det var dumt. Det var så dumt at jeg har ikke... Nå sprenger jeg inn og opp av gruppa, kommer antagelig rundt hjørnet mot deg til meg.